Kjære Gro, kjære alle sammen, kjære familie til Gro. Hjertelig velkommen til denne begivenheten. Det er en viktig begivenhet vi nå skal delta i alle sammen. Vi skal avduke en byste av Gro. Fra før av så er du hyllet i veldig mange taler, i bøker og med et utall priser. Nå skal du opp på sokkel. Og der skal du stå og vokte inngangen til sentralstyrerommet. Og det er i en god tradisjon. Det er i en tradisjon sammen med Einar Gerhardsen og Trygve Bratteli. Og det er en tradisjon som ruver på Youngstorget når man kommer på sokkel. Det handler om Arbeiderpartiets 125 år gamle historie. Vi feirer 125-årsjubileum i år. Der skjedde det mye da du hadde ansvar, da du hadde vakt. De årene du var partileder, statsminister, vil ruve og vil stå som noen av de rikeste og viktigste årene i vårt partis historie. Du vil bli husket for mye. Du vil bli husket for det du gjorde for miljø, for likestilling, for barnehager, familiepolitikk. Og i disse dager så diskuterer vi vårt forhold til Europa, og du vil bli husket for det du gjorde når det gjaldt å trygge vårt forhold til Europa ved å få på plass EØS-avtalen og gjøre at vi har et trygt og godt forhold til det europeiske samarbeidet. Alt det vil stå der, og veldig mange andre saker. Det jeg grunnleggende sett mener at du vil bli husket for, det er at du var med på å modernisere Arbeiderpartiet, og dermed modernisere Norge. Du viste at vår bevegelse, våre verdier, er grunnleggende sett frihetsverdier. Mennesker som er trygge, mennesker som har sterke fellesskap, er også frie mennesker, og mennesker som er dristige, og som våger å satse livet når de føler den tryggheten som et sterkt velferdssamfunn har gitt dem. Det budskapet moderniserte du, og det budskapet utviklet du på en måte som det står veldig stor respekt av den dag i dag. Jeg har hatt gleden av å jobbe med deg i mange år. Som barn, eller som veldig ung ungdom, så begynte jeg så vidt å ane hvem du var, litt gjennom mine foreldre, og litt gjennom at du var skolelege på Rusløkka skole, og alle mine venner gikk der, og de fortalte om deg som en myndig og streng og veldig sånn, hva skal vi si, fordomsfri lege, som fortalte tenåringer om ting de var uvant å snakke om. Og jeg husker deg som en kvinne som deltok og var tydelig i abortdebatten. Men nært deg begynte jeg vel egentlig først å jobbe i 1985, da jeg kom inn i sentralstyret i Arbeiderpartiet. Det var den gangen det var fortsatt lov til å røyke, så da satt vi på sentralstyret, altså ikke du da, men mange satt der inne og røkte. Det mislikte du åpenbart så intenst at du fikk sørge for at det ble en lov mot det kort tid etter. Og det er et uttrykk for at du, jeg tror veldig mye av kulturen endret seg i de årene du var leder, og jeg opplevde det fra midten av 80-tallet og utover. Så fikk jeg gleden av å bli statssekretær i din regjering i 1990, og litt senere fikk lov til å bli statsråd i en regjering som du ledet. Og de mest intense samarbeidet hadde vi vel etter at jeg kom inn i Arbeiderpartiets ledelse i 1992. Da møttes vi på ledermøter, i sentralstyremøter, i samarbeidskomiteen og regjeringen. Og jeg husker også at jeg følte et veldig ærefullt oppdrag at vi hadde samarbeidskomiteemøte hver mandag morgen. Og dette er da på 90-tallet, og da var det sånn at når vi var ferdige der, så gikk alle, og så var Gro igjen, og så fulgte jeg Gro fra Youngstorget liksom opp til regjeringsbygget, og det følte jeg var et litt ærefullt vaktoppdrag jeg hadde, før det var noen som helst sikkerhetsvakter eller politi som fulgte. Det var liksom min alenestund med Gro, det var å gå fra LO-huset opp til regjeringsbygget hver mandag morgen. Du vil bli husket for sakene, du blir husket for moderniseringen av Norge, men du vil også bli husket for den personligheten du er. Og det er en ganske, hva skal jeg si, bestemt personlighet. Det er en personlighet som jeg har satt pris på, ikke minst fordi du har så enorm sans for argumenter, for saklighet, for at fakta vinner fram. Du er på mange måter en liten opplysningstid i deg selv. Du tror på kunnskap og fornuft som politisk virkemåte, og har alltid stått for det.
selv har jeg, altså jeg har jo jobbet for deg og med deg noen år, og da lærte jeg, altså du, jeg tror at en såkalt personalsamtale med deg, eller du innkalte meg da, når jeg var ny statsråd, og jeg hadde gledet meg veldig og hadde forberedt meg litt, den varte ganske kort, og den handlet egentlig om at hun var glad for at jeg hadde sagt ja til å bli statsråd. Det var jo helt selvfølgelig at jeg svarte ja når Gro spurte. Men så sa hun at de rådene jeg fikk var egentlig bare to ting. Det var at man måtte ikke la brev ligge lenge i innboksen. Og det andre var at man måtte lese leksene og notatene grundig. Da ville det gå bra i livet. Og jeg har prøvd å følge de rådene siden, og det er et uttrykk for den veldig, hva skal jeg si, ordentligheten som Gro alltid har stått for. Så du kom inn som en ung miljøminister. Du sluttet i politikken som landsmoder og en som hele verden hadde et forhold til. Og jeg har jo da den gleden at jeg reiser rundt omkring i verden, og uansett hvor jeg kommer, så har Gro vært der før meg, og har mottatt en eller annen pris, eller holdt en tale, eller gjort et eller annet som det står respekt av. Ja, overalt. Men det sier litt om din kraft, din politiske styrke, og det er det vi takker deg for i dag. Det er det vi ønsker å hylle deg for, og derfor har vi bestemt at vi skal avduke en byste av deg, og det er Kirsten Kokkins byste av deg vi skal avduke i dag, og den bysten er et uttrykk for vår takknemlighet for at du moderniserte landet, moderniserte Arbeiderpartiet og sto opp for så viktige verdier som handlet om miljø, som handlet om familie og som handlet om fellesskap. Så vi takker deg for det. Ved å avduke en byste så gjør at vi, altså for å si det sånn, det har aldri vært noen fare for at du skulle glemme det, men nå vil vi i hvert fall se deg hver eneste dag når vi går inn her. Så hermed har jeg æren av å avduke denne bysten. Sånn.